Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og det her er september glass i boksen. Vi skal bare fortelle dere at det her er gang nummer to som vi filmer denne videoen her. For vi har mistet det vi filmet i stad, for minnekortet er ødelagt. Så det hadde ikke filmet noen ting. Så da må vi gjøre det igjen da. Så vi blir nok ikke like overrasket den gangen her. Men vi skal i hvert fall gå gjennom hva vi fikk i månedens glasseboks. For det første så er jo fargen på boksen utrolig fin. Jeg sa til Guro så fort jeg sånn, så sa jeg at jeg har lyst på leppefargen, den fargen. Men jeg tror faktisk den fargen her er veldig lik den NYX Full Throttle i nummer 12. Mm. Så jeg tror faktisk jeg har en leppefarge i den fargen her. Alt er da samme rødfargen i boksen også, og boksens tema er The Burgundy Box. Først ut er et sånt kort som er da bare en reklame. Dette er Deep Euphoria fra Calvin Klein, som er da en parfyme selvfølgelig. Og så står det: kjære Glossy, du er blant de første spesielt utvalget til å teste denne nye duften fra Calvin Klein. Og da har vi også fått en sånn liten prøvestørrelse. Og den lukter utrolig godt. Den lukter veldig, veldig godt. Jeg er litt sånn fordi at den her, ifølge Glossy-kortet, så koster da en full størrelse av den her 495 kroner. Og jeg synes det er veldig greit at vi får sånne størrelser. Altså jeg liker når det er parfymeprøver som er så store som det her, og at de har denne trykkesprutetingen, for den flaska som du må liksom bare dabbe, den er ikke like bra. Nei. Jeg kommer aldri i verden til å bruke 495 kroner på en parfyme, så for meg så er det veldig greit å få sånne her, for da får jeg faktisk prøvd parfymen. Hvis det nå skulle være sånn at jeg liker den her veldig godt, så er det noe jeg må ønske meg til bursdagen min, eller jul eller noe sånt nå, for jeg kommer aldri til å bruke så mye penger på en parfyme. Så har vi også fått en sånn pakke med L'Oreal Pure Clay Purifying Mask. Litt synd at vi bare får en, fordi jeg klarer i hvert fall ikke, kanskje, altså nå vet jeg ikke, jeg har jo ikke prøvd den her enda. Det kan jo hende han virkelig bare blow us away, men trenger som regel med en engangs bruk da, før jeg vet om jeg liker masker eller ikke. Og derfor er det litt synd å bare få en pakke sånn, kanskje hvis det bare det at man hadde sendt med to da, hadde gjort at man kunne prøve den to ganger, og gjort seg opp en bedre mening enn bare en. Jeg vet vi fikk en prøve av en krem fra L'Oreal en gang, den som Blake Lively er talsperson for, og da fikk vi jo et sånt mappe, og så inni mappa så lå det 5 eller 6 prøver av kremen, så den fikk vi prøvd nok til at jeg visste at den kremen her liker, så den har jeg kjøpt meg en full størrelse av, men en sånn maske er som regel ikke nok, men den her kan vi kanskje prøve ut i kveld. Vi skal ha en sånn liten spa-kveld etter at jeg har sovet litt på grunn av migrena. Den koster i hvert fall 59 for en full størrelse. Det er ikke så veldig gæren pris egentlig. Det er jo ikke det. Ok, greit, hvis jeg ikke finner ut om jeg liker den utifra den prøven da, så kan jeg kjøpe meg den fulle størrelsen og prøve den en gang til. For 59 kroner for en klokke er ikke så gærent egentlig, sånn hvis man skal se på det på den måten. De tre siste tingene er sminke! Yay! Det her er første sminketingen, det er Secret Flush Soothing Cream Blusher and Lip Stain Duo. Det vil si da at det er en sånn, du kan bruke en sånn blush eller leppeprodukt, eller og heter det vel. Jeg tror jeg ville gått for den her som leppeprodukt, for å være helt ærlig. Jeg synes fargen er veldig, veldig fin, og det er jo en veldig fin blush-farge, men på grunn av at jeg ikke bruker blush, så vil jeg jo bruke den som leppeprodukt, for jeg tror den kommer til å bli veldig fin på leppen også. Han swatcha veldig bra i hvert fall. Ja, det er en veldig sånn, litt sånn fersken-farge vil jeg vel egentlig forklare det som. Ja, litt sånn oransje-fersken-type. Oransje-mosa. Det er en full størrelse det her, og den koster 199 kroner. Altså, nå holdt jeg den åpne, men det er uansett hvordan du ser på det, så synes jeg det er for mye. Det er ganske uansett hvor bra det skal være, eller at det skal fungere som to ting, eller whatever, er for mye. Synes nå jeg. Tror du at hvis jeg skulle lage et sminkemerke, så skulle det vært litt billigere enn det, for å si sånn? Ja. Så har vi The Brow Gal by Tonya Crooks. Og det er Clear Water Resistant Eyebrow Gel, og det er veldig bra. Vi har fått en del øynbrynsprodukter i Glossybox tidligere, men de fleste gangene har vi da fått sånn med farge. Og ja, det er veldig fint, men samtidig, vi har ikke alle lik farge på øynbrynene, så noen vil
ikke kunne bruke det på grunn av det feil farge, så da det veldig genialt å sende ut noe som har blank farge. For det passer til alle. Den her koster 195 kroner, og det synes jeg ganske mye for en blank mascara. Altså, igjen, det alt for mye. Jeg har jo en blank mascara fra før, som jeg bruker på øyenbrynene mine innimellom. Og det bare sånn fra hendelse som ut. Min personlige mening at en klar mascara som til øyenbryn, det varierer ikke veldig mye i kvalitet akkurat der. Nei. Altså, den jo bare til for å, for å forme øyenbrynene dine og holde de litt på plass, da. Og det jo veldig mange som bruker dem etter at de har tatt enten pudder eller penn på øyenbrynene først. Og jeg synes det at akkurat der det ikke en stor forskjell på om liksom, du kan ikke si, å, denne klare mascaraen var så mye bedre enn den andre jeg har. Det, det en klar mascara. Altså, det kan godt hende at noen veldig mye bedre enn andre, men i hvert fall alle de vi har prøvd, da, erfaringen vår, så at de stort sett like. Ja, og tingen at jeg ville aldri da gått og brukt 200 kroner på en klar mascara, når jeg kan få 1-30 kroner fra henne som Ritz. Det sant. Siste tingen vi fikk var en øyenskygge som bare helt fantastisk. Det fra Effect Makeup, og det i fargen Y-0036. Yep. Det en gullfarge, og fargen helt nydelig. Ja, og så det da en sånn foiled, som Guru sa. Jeg ikke 100% sikker på hva det vil si, om det det som det foiled, det da konsistensen, kanskje? Ja, så det jo det at det blir litt sånn metallic, det ikke det? Jo, det for den blir jo veldig metallic. Den fargen her tror jeg kommer til å være veldig fin enten for seg selv. Jeg tror den kan være en veldig fin sånn inni øyekroken, eller bare sånn akkurat oppå den andre øyenskyggen, sånn midt på øyelokket ditt, for å bare highlighte litt. Tror jeg den her kommer til å bli utrolig fin, for den har en sånn skinn i seg. Ja. Så jeg liker den veldig godt. Jeg også. Pluss at den koster 59 kroner, og det ikke så verst. Det ikke galt. Jeg har lyst til å sjekke ut nettsida, men jeg håper det at de har en palette eller et eller annet, sånn at man kanskje kan få tak i flere farger. Ja. Det hadde aldri vært feil. Så tar vi og sier hva vi minst og mest spent på. Minst da ansiktsmaska. For meg så det litt fordi at det var mye annet spennende i boksen egentlig som var mer spennende enn den, men også fordi vi bare fikk en. Hadde de slengt opp i en til. Det står bakpå her, free sample, not for sale, pluss at jeg synes det litt synd når en sånn ting blir et av produktene vi får. Ja. Men jeg, altså, jeg elsker ansiktsmasker. Nå var jo verdien på det andre veldig høyt, sånn at vi har absolutt fått pengene igjen, holdt jeg på å si. Det helt sikkert dobbelt opp. Men det som for meg at bare en til hadde gjort at jeg kunne prøvd maska to ganger. Ja. Altså, det som positivt med at både jeg og Pia har den, da, jo det at kanskje vi kan få en til å vare i to ganger, så da kunne vi på en måte delt. Da har vi to, da. For da kan vi dele den først, og så for kan vi prøve den en gang til. For det kjennes ganske greit med produkt oppi her. Ja. Men jeg vet ikke hvor mye som trengs da, for å dekke ansiktet, for eksempel. Nei, så, for det står her at du skal ha på et tynt lag. Ja, så kanskje vi får to bruk ut av den her, da. Ja, for det står her, ikke sant, at du skal ha det 2-3 ganger i uka. Da bør de gi oss hvertfall så vi kan prøve en 2-3 ganger i uka. Ja. For da må man jo ha det for at det skal liksom fungere optimalt. Ja. De bør jo da hvertfall sende med sånn at vi kan teste den optimalt også. Så det et lite tips til Glossybox, hvis dere ser på. Det vi mest spent på også likt, og det øyenskyggen. Selvfølgelig. Altså, den her, altså bare fargen på den her. Fargen bare så utrolig vakker at jeg driter egentlig i alt annet. Jeg gleder meg veldig til jul, nå, for det. Ja, jeg har tenkt å bruke den før jul, men jeg gleder meg likevel til jul. Yes. Oppsummert så vil jeg si at jeg fornøyd med den esken her. Det ikke en av de beste, men det heller ikke en av de verste vi har fått. Nei. Så en sånn fin sånn midt på tre eske, som absolutt har vært pengene, det det. Ja. Da takker vi for at dere så på. Den Glossybox-videoen her dedikert til Morten Hegseth, som sa noen veldig, veldig koselige ord om oss på P3-saken, som følte med dokumentaren langt til bloggtoppen der jeg og Guru var med. Han sa det at Glossybox-videoene var noen av hans favoritter, så derfor dedikerer vi den her til han. Trykk liker hvis dere liker Glossybox-videoene. Abonner for å få med dere flere videoer. Det en link til Glossybox-siden i infoboksen under. Der det også en sånn link som, hvis dere trykker på den og abonnerer på Glossybox gjennom Guru sin link, så får Guru Glossy Dots. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!